Hjertelig velkommen tilbake til mitt navn. Jeg heter Fredrik, og let's go. Hjertelig velkommen tilbake. Spiller Bedwars med Kind Place. Ja, det er helt der, sorry. Ok, vi kjører inn Tyler. Skal du være, du kan være det tank, så tar jeg og Burkos inn, ok? Ja, hvor mange blocks fikk du? Hva? Hvor mange blocks fikk du? Jeg er nok til alt. Bare work på... Nei, jeg skal gi deg alt online. Du skal få iron. Du blir tanken, ok? Du kjører... ja, du skjønner hva jeg mener, ikke sant? Yes. En worker inn til midten og en... Veldig smart strategi til de som ser på, faktisk. En som håndterer midten, og en som blir tank, som kan bare dytte alle andre for midten. Ok, jeg trenger fått en iron til en. Da har jeg fått sverd og kjøstblitt eller pakka. Ja, faen, jeg prøvde å fjerne alle... Jeg fikk en iron selv, selv om jeg ikke ville ha den enda. Men jeg kjører fint inn. Nei, wow, han kom seg fort inn. Han gikk direkte, ja. Det er derfor han gjorde det. Men vi kommer til å ta han. Ok, jeg mangler litt grann blocks, faktisk. Ok. Da kan jeg altså... Hvis du tar siste blokken nå... Ok, jeg har gear til deg sånn nå. Har du? Hvis du vil ha det nå. Ok, ja, ja, greit. Åh, damn. Daskepinnen. Åh, shit. Daskepinnen er i boks, vet du. Nice, nice. Ok, det gjør vi sånn. Putter vi bare den iron inn nå. Har du det selvfølgelig? Hæ? Jeg må bare... Har du mat? Jeg tenker ikke å ta med litt mat, jeg. Bare sånn her, hvis du tenker litt mer. Åja, takk. Han skyter jeg borte. Åja, han har bue. Oi, shit. Damn, det er nesten. Ok, der er fire gul... Nå fikk jeg fire... Ok, skjermgrønn. Ja, men han har ikke noen... Åh, herregud. Ok. Ja, han... Nå bruker han... Han er langt unna, da. Jeg kan ta sjansen, liksom. Men det kan være at jeg dør av det. Nei, jeg tror ikke jeg tør. Grønn der da. Han er bue. Han er også bue, ja. Au. Ok, damn. Ok, bra! Kom her. Det er han nå, vet du. Kan det være flest som har fått bue allerede? Herregud. Ok, vi blir liksom litt sånn skyreskiver i midten her. Oh, damn. Herregud, vi får noen... Han tror han er så smart, han her. Det er han. Ja, han var med buen, det. Ja, jeg bare løper, ja. Jeg tror jeg skal prøve. Ja. Jeg har fire, jeg fikk fire gull nå. Come on. Åh, han er ikke god nok til å skytte meg. Yes, jeg kom meg inn. Herregud da! Han er sånn bare å skytte på seg med den her. Ok, men jeg har 12, 13, 14 gull. Skal jeg komme meg tilbake, eller? Jeg gjør det, jeg kan avlede han. Jeg kan prøve å avlede han, i hvert fall. Ja, helt på nå. Forsøk, kom igjen. Vær snill. Ja, det er bra, jeg driver også. Ja, jeg drepte han jo! Åh, nice! Herlig! Ok, men jeg har råd til OP-bue da, skal jeg kjøpe det? Ja, gjør det. Kjøp OP-bue. De andre har ikke bue lenger, så... Jeg driver å ødelegge for dem skikkelig her, altså. Åh, for fader. Der. Du blir ødelegge skikkelig for dem. Ok, men ingen dem har bue lenger. Åh, der kommer blå, jo. Tok igjen. Nice. Lol. Åh, ja, det var OP-buen, ja. Hva var det som skal kjøpe? Skal jeg kjøpe ender på? Ja, men ok. Jeg tok... Protection 3 er tilsprutt, ja. Åja. Nei, det var ikke det jeg skulle lage meg. Jeg er 14 gull, sånn at jeg lurer på om jeg skulle lage... Åja, sweet. Nei, det jeg lager en protection på, jeg har så lyst på den, ass. Åh, det er så gøy å ha den. Jeg legger den gull der. Åh, herregud, nå har jeg en power 3 bue. Selv, nå begynner vi å bli OP her, altså. Grønn kommer på midten og på taket på midten. Det vi bør gjøre nå, når vi får 10 gull til den, så lager vi to sverd. Hæ? Har du noen? Nei! Oi! Jeg tar warpower der. Ja, det er bra. Nei! Vi glemte å blokke senga, men jeg tar warpower nå. En nærme basen. Ja, kom igjen, kjør! Ja! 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 Åh, når det blir det bra! Åh, fy faen. Det var akkurat det siste sekundet. Jeg skjøt han, men det hjalp ikke, liksom. Det er bare herlig. Det var... Fy fader, ass. Det der redda du skikkelig. Fy fader, hadde vi ikke gjort det der nå, så ville vi sikkert mistet det. Åh, han her har bue, ja. Han her finner jeg har bue. Ok, ja, men blokker senga nå. Ja, du. Jeg liker ikke helt at han ene finner bue. Hvordan fikk han det? Jeg prøver å... Jeg lurer veldig på hvordan de... Jeg har ikke lyst til å dø nå, liksom. Hvem er det som har bue? Hæ? Hvem er det som har bue? Nei, han er rødduden der. Han har bue. Hvis han skyter meg en gang nå, så faller jeg ned, liksom. Gud, hva gjør jeg med det, da? Den der er ikke lett. Men vi må prøve å være litt aggressiv også, og vi bare får ut noen av de folka her. Det er rød, han står med opp med gullet. Ja.
Men jeg kan lage, jeg har 21 gull nå, så, oi, wow, jeg holder på å dø av, siden du har blokkert så mye at jeg holder på å suffe inn i veggen. Åja, såpass. Nei, herregud. Ok, nå fikk jeg en protection 3. Jeg bare leverer litt gull, jeg, og så, jeg skal ha 13 gull, så jeg kan lage en, nei, jeg må faktisk ha 5 til. Sånn. Jeg må nok til, Ok, men hvem vi skal ta først nå? Er det rød eller grønn? Jeg vil ta til de som er mest trussel, og de er røde. Men jeg har jo Enderpearl, så hvis jeg treffer riktig nå, da kan det være vår måte å komme oss inn på. Jeg bare leverer ting jeg ikke trenger. Ja. Jeg er også snart råd til en Enderpearl her også. Ja, bare å kjøre på, altså. Blå er vel bare en, så den trenger ikke å ta ut med en gang. Nei. Ok, please ikke se at jeg faller ut nå, så da velger jeg meg. Ja, kan du gi meg noen blokker? Jeg har en dead sammen. det er lettere for meg å bruke Enderpearl. Jeg lager meg et litt sånn som platå, sånn som på Frognerbadet, eller bare på et sånt bad. Mm. Eget platå. Det er bare å levere gull. Du må ta gull nå. Ja. Jeg skal lage bare platå, jeg kan stå. Jeg traff han en gang. Så han skadet. Kom igjen. Ja. Der da! Nei, de kom direkte på meg. Shit. Jeg traff en av dem. Kom igjen. Jeg traff en av dem. Ja, bra, dritt, ja, tok en av dem. Jeg kommer nå. Jeg fikk han. Ja, nice. Kom igjen, drept dem. Ja da. Men jeg har ikke noe, ok, bare fortsatt å drepe dem, så skal jeg ta dem. Ok. Jeg lager en pickaxe nå. Ja, bare pickaxe nå, tar den. Ok. Ja, da var han død, og der var han død. Herlig. Nå kommer han blå. På den blå. Han er dritet, han har brukt så lang tid på. Nå kan vi gå på dem da. Gi meg en bloks, eller du kan bygge, så kan jeg forsvare deg. Ok, grønn har også bue. Det er bue, de er bue, ja. Ok, men jeg har 16 gull. Ja, du eier han da. Jeg traff han en gang, gjorde jeg. Det er bare en på grønn nå. Der, ja. Ja. Nice. Jeg drepte han med alle barren. Stakkars du, ass. Der har vi han. Jeg tror han går litt sånn YOLO nå, altså. Ok, okay, men der, her har du. Ja, vi må ta... Oi, wow, what? Til hver? Ja. En Enderpearl til hver? Jesus Christ. Yeah. Holy crap. Ok, men da går vi, er du klar for å gå grønn, eller? Yes. Da er det bare å kjøre på. Ok, please at jeg ikke bommer nå. Nei, jeg kommer rett inn! Rett foran han! Oi. God damn. Ope. Du tar den, jeg tar han ned. Vi bare rensker, ass. Vi er virkelig gode på det her. Fy fader. Da var han altså eliminert. Ok, vi må se på det nå. Blå går til Iron-ne. Jeg tror, ja, ok. Han går hele veien. Ok, nå kommer vi til midten da. Ja, jeg bommer litt på... Ja, nå er han egentlig for å se død. Det er bare å gå på nå, altså. Du har speed potion, så... Ja. Jesus, det her var dritlett når vi først fikk det til, altså. Det er bare å... Det her viser hvor bra ressurser er å ha. Det å ha Enderpearls og ha god armor, det bare er gull verdt, liksom. Da, kanskje du, ass. Jeg er så sykt på akkurat jeg ikke... Inn i midten engang, ja, før han, før vi, ja, der er det bare å bygge seg inn. Spaner han der oppe. Der er han død. Der er det bare å drepe han, hvor ble han da? Der er han, nice, GG. GG. Oi, for et easy game, altså. Jeg tror kanskje han vet om det, bare Kaim. Nei, kanskje hvis vi var like. Det er kult. Ja, men da sa det litt seit, men han sa det i hvert fall. Kanskje han ikke visste det, fordi... Du må skrive sånn... Du må skrive ja, alfa, ja. Ja, han skrev GG. Ja, men det er egentlig... Kult. Nei, men altså, tusen hjertelig takk for du var med. Ja, tusen takk. Det var veldig hyggelig. Du må klikke på tommel opp. Du må kommentere. Ja. Abonner. Altså, se som bra med en splittende video. Tommel opp, ass, yo! Ha det bra. Ha det bra.